Stavanger, the most beautiful city in the world. Med lyden av kjerkeklokker i bakgrunnen ønsker dere velkommen til værvlogg fra Stavanger. Vær i Stavanger i dag og i morgen kommer det å være preget av en god del regn. Men om tre dager så er det meldt opphold. Nå ble det også opphold i kjerkeklokkene. Det var jo hyggelig. Det er en plage både i Norge og i Spania hver eneste søndag til. At det med ateister skal bli vekt av kjerkeklokker. Ja, der pågår akkurat nå en ganske interessant debatt på NRK Ytring. Så jeg vil anbefale deg å høre om ateisme. Det var veldig, veldig bra. Den bør alle få med seg. I dag så legger jeg ikke med kaffebloggen. Fordi altså, den kaffebloggen i dag ble veldig dårlig. Jeg legger heller med noen bilder som Ole tok på Strandsenteret i går, hvor de drev og lagte iskrem med var det flytende nitrogen, så hadde en temperatur på minus 195 grader. Jeg tror det var det. Kaffebloggen den får du eventuelt se på egen kanal, for dette, som sagt, den ble ikke noe særlig bra i dag, altså. Han gjorde ikke det. Nei, nå skal vi se hva Ole var og filmet på Strandsenteret i går. So do you see? The liquid starts boiling. Start of the bubble. But it's getting thicker and thicker. Right, yeah? You see? So now we have to just keep mixing to make sure everything dissolves, not only stuff. Yeah, we're gonna put some more. Kommer det nye navnet på Strandsenteret? EPA. Testesenter, der har du ikke vært der vel? Julestemninger. Jeg er så glad i dag. Hurra, hurra, hurra.